medielabben. Nå kommer jeg inn her først, så ser du dette storrommet. Hvor det sender masse stasjonære PC. Og på disse her så kan du gjøre masse forskjellig. Det er redigeringsprogram på, så du kan redigere på video. Men jeg har også VR som kan bli brukt. Og det er mulig å styre livesending herfra i greenscreen-rommet, hvis du vil det. Så vi kan gå inn der og se inn her. Dette her er, kan du kalle det et greenscreen-rom, så gjør vi helt litt greenscreen inne her, som man kan se. Det er forskjellig utstyr og mikrofoner. Og men vi har også andre mikrofoner som er der inne, og det er et eget lydstudio. Vi har tre forskjellige lydstudio. Studio 1, 2 og 3. Og det er vel nummer 2 som blir brukt mest. Så ja, inni her så har vi fire mikrofoner, så fire forskjellige personer kan snakke samtidig. Så ja, vi har som sagt også to andre lydstudio. Bare hvor en kan ta opp. Og da er det en PC her, og en enkel mikrofon. Og det andre lydstudio ser veldig likt ut. Ja. Det er egentlig medielabben, eller mediateket, som vi bruker her når vi skal planlegge ting. Vi sitter ofte her og bare planlegger prosjektet, og tar opp ting der. Ellers hadde vi jo sett mulig å bruke greenscreen. Men ja, det var medielabben.